Norsk Folkehjelp Solidaritetsungdom synes det er så synd at atomvåpen har fått så mye negativ oppmerksomhet i media. Derfor har vi laget en film som alle kan se og bli enige med oss. Norsk Folkehjelp Solidaritetsungdom er enig med Børge Brende i at vi ikke trenger et forbud mot atomvåpen. Men det er da kun 2 av 10 nordmenn som er enige med han og med oss. Når så mange er for et atomvåpenforbud, er det veldig vanskelig å nå gjennom med vårt budskap i medielandskapet. Det er veldig frustrerende for Solidaritetsungdom at den norske befolkningen har vært så opptatt av å finne negative sider ved atomvåpen. Hva mener du egentlig om den kampanjen vi har gående nå? Er den ikke bra? Selvfølgelig er den det. Jeg synes det er viktig at den norske befolkningen får vite om atomvåpens positive sider. Ja, så du mener da at vi kommer til å klare å snu oppfatningen i den norske befolkningen med denne kampanjen? Ja, den er ganske slagkraftig. Ja til atomvåpen! Atomvåpen! Vi i Norsk Folkehjelp Solidaritetsungdom skjønner godt hvorfor det er vanskelig for Børge Brende å ta et standpunkt. Det er jo så mange som har stilt ham både kritiske og vanskelige spørsmål i denne debatten. Og det må nok føles litt trist. Som flere har skjønt allerede, det dere har sett hittil i denne filmen er selvfølgelig bare tøys, og det er også det dere har sett på sosiale medier hele denne uka. Hensikten med vår kampanje har vært å sette fokus på det faktum at vi fortsatt ikke har et forbud mot atomvåpen i verden. Vi må nå våkne opp og se de enorme humanitære konsekvensene av atomvåpen, og hva det har for mennesker, miljø og klima. Den eneste fornuftige løsningen er et internasjonalt forbud mot atomvåpen. Norge var veldig lenge på banen internasjonalt. Men det vi ser nå med utenriksminister Børge Brende, er at han har stilt seg helt på sidelinja. Han sier at han ønsker en verden fri for atomvåpen, men vil bare ikke jobbe for å få det til. Det er for dårlig. Solidaritetsungdommen, vi har møtt massiv motstand mot vår kampanje «Ja til atomvåpen». Det forteller oss at det norske folk ønsker ikke atomvåpen i verden. Vårt krav til deg, Børge Brende, er lytt til folket. Vi vil ha et internasjonalt forbud mot atomvåpen, og vi vil ha det nå.